Ja, her sitter du på Ombo og kikker bare på fastlandet på Hjelmeland. Hadde ikke vært greier å bytte der borte? Nei, jeg ligger meg godt her i bur. Eller så er jeg ikke bytte her, for å si det sånn. Ja, men det er jo øy. Ja, det er fint. Slippe. Okay. Mye fredeligere her borte, tror jeg. Men hvis du må velge mellom Finnøy kommune og Hjelmeland kommune, hva velger du da? Jeg vet ikke, om jeg vil ha noen standpunkt. Det er litt fordel og ulemper med begge deler, men eller om det skal også det, det vet jeg ikke. Det er, som sagt, så Finnøy har jo vært flinke til å bygge skoler på Røy og sånne ting. Jeg tror kanskje at de er litt flinkere til oss å jobbe med det og gjøre noe rundt seg. Jeg vet ikke, det vil vise seg den dagen det eventuelt kommer til å skje, hva som er best eller mest. Og du og de andre unge, familiene her på Ombo, dere vil bidra med hele godt elevtall på skolen, forstår jeg? Ja, men kanskje det hele ansvaret selv, for å håpe at andre kan bidra litt.